er nok mange piker som går omkring og drømmer om en venn og en gyllen ring. De svever i det blå og glemmer helt å se at han kan være like ved. Lille Lillian fra Lillesand drømte om en rik og vakker mann, en slik som kunne få et hjerte til å slå og sette pike sin i brand. Lille Lillian dro til Paris, for hun tenkte der er massevis av nettopp slike som hun alltid leste om og drømte om på kvinners vis. Og på Montmartre og på Place Pigalle gikk unge menn i hopetall, men ikke en av alle dem hun så fikk hjertet til å slå. Så lille Lillian fra Lillesand reiste skuffet hjem, og der sto han. Hva hjelper det å dra til store byer da, når lykken bor i Lillesand? Gikk unge menn i hopetall, men ikke en av alle dem hun så fikk hjertet til å slå. Så lille Lillian fra Lillesand reiste skuffet hjem, og der sto han. Hva hjelper det å dra til store byer da, når lykken bor i Lillesand?